Juleferie! Oh, ja, nei, det blir så bra. Ikke juleferie, julebo! Oh, julebo, det er ikke min! Ja, du gjorde det fornøyd. Du gleder deg til julebordet, du også. Ja, guttene grei er tilbake, og vi må jo feire jul sammen. Hallo, hallo. Ikke sant? Vi må jo det. Og ja. vi har det perfekte stedet. Vi har jo huset, men... Ingenting sier mer jul enn gården her, ass. Nei, sant. Det er rustende bilen her. Dette er jo akkurat som barndommen min. Kunne gjerne vært litt snø her, da. Men... Dette er jo alle julegavene jeg har fått i rummet, bare i miniatyrversjon. Hvor er det ferdigskrøpte flakslådet? Jeg leiter etter det ferdigskrøpte flakslådet. Rummen, husker du når jeg kjøpte deg Spotify-abonnement? Ja, det husker jeg. Og du ikke hadde kjøpt meg dritt, så du måtte på julaften gå på lokale bensinstasjon og kjøpe cola. Ja. Og du kan ikke pakke den engang. Du putte deg på gaffateip. Det var en del av planen, ok? Nei, det var ikke det. Du bare, hæ? Skal vi gi julegave til hverandre også? Det var mer sånn, jeg våkner opp og bare, å shit, det er jul. Hvor er det du der, jo? Ja, det er folkene, de vil ikke at vi skal ha julebord, ok? Er det? Nå kan vi stoppe julebordet vårt. Vi skal stoppe julebordet vårt. Å shit! Ikke stopp julebord! Nå må vi se om det blir en action-scene. La julebordet leve, ok? Ja, jeg går inn, ja. Her er det, det skal være et julebord her. For det første, det ser ikke ut inni her, og for det andre, det jeg har på meg har ingen med jul å gjøre. Har du ryddet opp det jeg bar deg om, Dennis? Nei, du, fordi det er... Der kommer unnskyldningen med en gang, ja. Akkurat som... Men du ser ikke ut som du er julepynta, du heller? Nei, julepynta, nei. Er det her skuteren, er det sykkelen din, eller? Rødt! Hva er det med jul å gjøre? Nei, det... La meg tenke litt! Ikke still spørsmål, nei! Her er det for jul, jeg så bartender. Den har kledd seg opp for julebord i hvert fall. Ja, det har vi klart. Jeg har kledd meg opp for julemorgen. Ja, det er 25. Det passer dårlig nå. Du skal pynte deg til 24. Vi skal ha julebord selvfølgelig på julaften. Jeg kan ikke jobbe på julaften. Det er ikke jobb! Det er julebord! Det er julebord! Du får ikke betalt for å være på julebordet, Sondre. Får jeg ikke betalt for å være på julebord? Du skal bruke penger da. Hvorfor har vi aldri hatt julebord da? Vi skal bruke penger. Ja, bartender setter jo prisene med 200% på julebordet. Sant, så tjener vi penger på å ha julebord. Neida, men vi skal jo selvfølgelig prøve å pynte her og alt sånt. Men vi burde kanskje sette oss ned rundt det runde bord, eller det mer rektangulære bord. Rundt julebord? Jeg bare står under misselteinene imens. Åh, nei. Ja, hallo! Ruben, i hvert fall hadde Ruben byttet klær, for jeg orker ikke å se på en sånn gammel Michael Jackson-bieber. Jeg ville bare si at jeg har varmet opp til julebord. Jeg har tatt 3 shots. Ja, det er bra. Oi, der har alle sett seg ned, endelig. Sånn. Så jeg orker ikke mer! Dennis, vi ser jo alle her at ingen er klar til jul. Julebord. Alt som har med desember å gjøre, egentlig. Spesielt deg, Dennis. Hva har jeg gjort? Det er greit nok at Ruben ser ut som en hybrid av Michael Jackson og Justin Bieber, som du sa. Men du, se på meg. Er det å ha permanent øyenskygge et stilvalg? Herregud. For meg, så er det. Ok, vi må gjøre noe. Vi må ut. Okay. Og i hvert fall du, Sondre. Hæ? Du må finne deg klær. Du har gått akkurat den døra, du er generelt, så ja. Dennis har vært flink, han har på seg klær i dag. Men du, Sondre, du har jo ingenting. Altså, du har noe, men det... Heller ikke? Men det teller ikke. Har ikke selvinsikt. Nei. Så vi må rett og slett finne oss juleklær. Vi skal ha på oss til julebordet. Det kan vi begynne med. Etter det, så må vi ha en sykkel, som er litt julete. Jeg vil bare si at ingen burde gå til hjørnet her sånn nå, Dennis. Må du pisse der, da? Ja. Ok, ja, ja, vel. Jeg skal ikke hjem en kjapp tur for å bare selge det jeg kan selge. Og så... Ah! Og så skal jeg kjøpe meg en ny sykkel. Det er først, og så må jeg pimpe meg selv. Jeg tar meg en tur til frisøren, holdt jeg på å si. Eller... Ja, det trenger jeg. Ingrid fra Preben har på seg fresete lue du får tak i på enklær.no. Hei! Hvem er det som driver og trakasserer meg nå? Det er meg. Ja, ha da. Da skal jeg jo kjøpe meg nye klær, ja da. Jeg skal gå på bruktbutikken her. T-shirt depot. Det høres billig ut. Det skal ikke være noe billig med det julebordet her. Nei. Er det her julete? Nei, det må jo du finne ut av da. Vi skal jo se etterpå. Vi vil ikke se make-overen din før vi møtes etterpå. Vi skal ha en sånn fin sånn catwalk-reveal til slutt. Catwalk? Ja, ja, ja. Du må tenke... Christmas catwalk. Ja, ja. Dette skal du vise frem til alle sommer. Så jeg skal kutte eller klippe til skjegget mitt også, så... Oi!
Hun kan ta hår fra andre steder, og så gjøre det fint på Så pubisk skjegg, da. Nei, jeg sa ikke noe om det. Nei, det sa jeg. Det var du som sa. Ja, det sa jeg. Du utelukka det, ikke? Nei. Nei, det er sant, men jeg la det være til din fantasi. Å, se, der er alle bilene mine. Ja, de her, Tom. Jeg kan ikke droppe de bilene her, de er så kule. Hva er jo farge håret mitt også, det tenker jeg på. Oi. Du må jo ha julefarge på håret også, ja. Her skal alt være på stell. Dette anbefaler hun her, gutter. Okay. Som vi trenger. Det var rett ved siden av klubben. Så, jeg så det. Nei, nå har jeg masse penger. Og så skal vi kjøpe en ny sykkel, eller det jeg skulle da si på internett. Nå begynner jeg å se julet ut her. Vi har påstått selv. Har du farget håret dine? Oh, yes. Har du farget bryst og det grønn? Ja, jeg har et juletre på brystkassen. Så når vi brenner ned juletreet vårt, så har jeg et ekstra. Ja, men det er greit å vite, så vi kan bare rive av tirsklare, så har vi mer julestemning. Ja, så ikke det blir sånn, wow! Men det blir sånn, hei! Og jeg tok på meg hjelmen igjen, det var jo smart, faktisk.